I denne videoen vil dere få en gjennomgang av hvordan registrere eLLub Superbruker i eDel-portalen. Det første dere gjør er å logge inn i eDel-portalen og velge den aktøren dere skal være superbruker for. Under fanen for kontakter, finn din kontakt som skal registreres som superbruker og rediger kontakten. Huk av for eLLub Superbruker under «Kan kontaktes om» og trykk «Lagre». Din eLLub Superbruker er nå registrert.